Hei, jeg Lima Alfa 6, November Charlie Alfa. I dag skal jeg vise AM-modulasjon av FUG10. Her ser vi alle delene som hører til FUG10-stasjonen. Batteri. Her power supply, monteringsramme, sender, mottaker, mikrofonforsterker, mikrofon, marsjenøkkel og høyttaler. Nå skal jeg koble sammen stasjonen. Da vi først sender. Mottaker. Kobler jeg på power. Og batteri. Og så det høytaler. Kobler på power til forsterker I høytaleren. Her ser vi tilkoblingene på baksiden. Audio output, mikrofon input, AM eller CV og RX antenne. Her ser jeg koblet på høytaler. Her borte ser vi antenneinngangen og marsjenøkkel. Her har vi mikrofon forsterker. Sånn. Mikrofon forsterkeren kobles inn. Her. Så det mikrofonkabel kobles inn her. Sånn. Antennekabelen kobles inn her. Så det morsenøkkel. Morsenøkkel kobles inn her. Da alt klart. Det han var litt hadde vært helt forståelig. Ja, det var det. Men jeg hørte under starten her LB5OA. Sånn. Da frekvensen programmert både på sender og mottaker på 3660 kHz. For å nøkle senderen så trenger jeg å trykke på morsenøkkelen mens jeg prater I mikrofon. LA1 Tango Kilo Alfa, dette LA6 November Charlie Alfa, over. Ja, fint Helge, LA6 NCLN TK, du Q over 5D her, så det går helt fint. Ja, utmerket, jeg kjører med FUG10 med S10K sender og E10K mottager,
Så jeg har montert alt opp på et bord I haven her. Så jeg ville teste litt hvordan det her fungerer nå da, med AM. Over. Fungerer helt fint, Helge. Ikke noe problem med det hele tatt. Modulasjonen din veldig fin. Over. Jeg har slått av prosessoren, vet du, og litt av alt sånt. Jeg hadde den på I går kvelden. Jeg kjørte Albania I går kveld, og så Sardinia, sånn I, ja, hva var det, halv åtte, halv nitt, ja. Så da brukte jeg prosessoren, så jeg må huske å slå av til morgenen, vet du. Ja, det utmerket. Ok, da sier jeg takk for praten. Så skal jeg bære det inn igjen. Det ganske vått her I dag. Så sier jeg 7-3. Takk for praten, Ella 1, Tango Kilo Alfa. Dette Ella 6 november, Charlie Alfa, over. Ella 6, ja, Ella 1, Dekva tilbake. Ja, greit, Helge. Ja, det ikke verdt at det blir vått til utstyret, så du får nok telefon tilbake. Ella 6, ja, det var Ella 1, Dekva. Ja, takk for praten. Hei, hei. Og da bruker du også en Hercules 2 bak der igjen, så det pusher jeg godt på ca. 400 watt der. Og det tinnet der kan du også kjøre gjerne 500 watt med. På, du kan kjøre det på. Data. Men det gjør en veldig god jobb. Ha det bra der, Knut. Og snart igjen her, og takk for å sjekke inn. Ja, dette Lima Alfa 6, november, Charlie Alfa, over. LA 2, november, Charlie, nei, LA 2. Kom igjen, Helge. Ja, dette LA 6, november, Charlie Alfa. Du, navnet som du sa, Helge, og QTH Larvik. Og I dag så kjører jeg med en FUG 10. Det en S10K sender og en E10K mottager. Begge fra krigen, da. Det de som satt I de tyske bombeflyene. Og antenna en dipolantenne. Og jeg kjører I dag med skjermgittermodulasjon. Skjermgittermodulasjon på ca. 20 watt. Utgangseffekt. Og du 5 og 9 her, veldig sterk. La 2 OLD, dette La 6 november, Charlie Alfa, over. Nå ble det litt klørem samtidig, men jeg mistet litt grann der. Kjører fra Larvik, regner jeg med. Det var bare akkurat lagt ut når du sa QTH, men jeg regner med at du kjører fra Larvik. Er det ikke det, over? Ja, jeg kjører fra Larvik, fra radiorommet her, over. Greit, jeg kjører med den der spesielle senderen og mottakeren. Som satt I tyske bombefly under krigen. Og du kjører da med en ekte AM med skjermgittermodulasjon. Og det låter veldig fint. Det gjør det. Og ja, det var 20 watt der. Ja, det går helt ypperlig der. Vi får ha det bra der, Helge. Takk for at du sjekker inn, og artig med det utstyret du dukker opp med, vet du, det bestandig spennende. God lørdag, god helg og det hele. Takk for at du sjekket inn. Da La 2 OLD, så lytter du for det varmestasjonen kom igjen. LA 2 ARA, kom igjen du nå.